good. I feel good. I knew that I wouldn't. So good. Da fikk dere oppleve en Bozo-klasse tidligere. Bozo, som vi kaller det på norsk. Og hun brukte jo hovedsakelig denne her andre siden. Nå viser jeg hva man kan gjøre med å ta den andre siden opp. Den har jo to sider, og begge to er funksjonelle. Men husker, så gjorde hun jo god mage når du sitter her. Og det kan du akkurat gjøre her også. Du velger om du holder hendene i siden, eller tar i slipp på det. Og her er det jo foran meg. Her er det enda mer ujevnt. Ikke sant, siden denne myke delen er under. Så det er godt og flatt på rumpa, men underfor, svinger det godt. Som vi prater om, mer du beveger deg rundt om å holde stødighet, mer jobber du core og senter. Ypperlig treningstips. Om du er innom studio og har hatt en sånn klasse, og vil utfordre deg selv litt ved siden av. Og bozoen kan også brukes på andre måter. For dere som kjenner planken, hvorfor ikke ta en planke på en ustabil grunn? Så, planken spenner hele kroppen, tilter pelvis. Og pelvis, som jeg kaller det, er et veldig godt generelt ord. Men det er hoftebøyerne, som er rett og slett tilter fremover litt. Som aktiviserer mage, rumpe, den hele skulder. Helt ypperlig trening, det her. Man jobber hele kroppen, ikke minst masse core, som er senter og god stabilitet. Om du aldri gjort den her før, start uten bozo-ballen. Bare hold det på gulvet. Og hold kanskje, om du klarer et minutt, så er det helt strålende. Du gjør et par sett av den. Du jobber faktisk hele kroppen. Det som er veldig viktig her er jo å holde core center. Jeg skal vise et eksempel på hva som ofte hender når man blir sliten eller gjør feil. Se om du henger på korsryggen her. Da er det virkelig viktig å aktivisere mage. Og tilte pelvis opp mot haka. Som er godt center. Så, lykke til. Nå befinner vi oss på grønthuset i Drøbak, og nå skal vi se på litt grønnsaker, bær og frukter. La oss gå inn og se. Her finnes jo masse muligheter til hva man kan spe på til hverdagens måltid og ja, festiviteter for den saks skyld. I dag så er jo snacks alltid et tilbud man byr gjester, men bær og frukt som snacks er jo helt fantastisk og ypperlig, og folk flest liker det faktisk enda bedre. Angående de fem om dagen, som er jo ganske anerkjent og dere kjenner til, så regner man tre grønnsaker og to frukt som hver av delene. Det som faktisk er hver av del er 150 gram. Det betyr at det er ganske mye frukt og grønnsaker, og man skal få i seg det hver dag. Men med å tukke inn litt her og der, man tar litt agurk på brødskiva, man tar en ekstra tomat på matpakka og sånne ting, så blir det fort litt mer ut av det. Frukt og grønns generelt er jo forebyggende mot kreft og karsykdommer, som er en av de store problemsykdommene i Norge. Så du kan starte på å hindre ting før det begynner å hende. Med å gjøre et lite valg i måltidsvariasjonene. Bær rike på antioxidanter, som er jo veldig nyttig for den, og hindrer aldringsprosessen, virker det strålende. Så det er noe å anbefale. Ellers så ser vi rundt her, finnes det litt forskjellige valgmuligheter. Disse ting er litt nye og spennende for en. Du skal ikke gå for mye inn på det nå i dag, men jeg anbefaler å gå inn og ta en titt og prøve på en frukt du ikke har valgt tidligere. Men du vet vel at man skal spise maten og ikke leke med den? Ja, stemmer det. Den her gjør seg ypperlig som bolepynt, hodepynt, og så avslutter med et herlig godt snacksmåltid. En av mine store favoritter, brokkoli, det er virkelig sunnheten og sunnhet. Hvitløk er jo begynt å bli veldig populært i Norge de siste årene, hvilket ikke var tidligere, som er veldig bra for immunforsvaret og smaker veldig godt. Og for alle de som tror at man lukter vondt etter å ha spist det, så gjør man ikke det, altså. Det er bare å nyte og bruke i maten. Og så de tradisjonelle epler, pærer, bananer, appelsiner. Vi nordmenn går vel nesten aldri lei det. Det finnes jo tilgang hele tiden på det, i forskjellige variasjoner, og det er jo så herlig.
Og smoothie er jo en av de mer populære tingene i dag, så man kan jo sette sammen sin egen smoothie, ta de bær, de frukter som du virkelig liker, og lage din egen smoothie, og tenk på hvor mange verdifulle antioxidanter du får i deg. Så ta tak i det, nyt, ta tak i et godt eple. Ja, mye saftig, herlig gode. Det må du bare nyte av til daglig. Herlig. Steppkombinasjoner og styrke. James Dean Walker. Se hvor veltrenet og vakker hun er. Skal du ha det? Helt ypperlig trening.